Bare Ørkel Arena med jackpot. Det er over 400 000 ekstra i seksepotten. Espen Haug har kikket litt nærmere på V65-runden. Vi starter opp med et monté-løp hvor nummer 4, Su, har gjort det særdeles bra i den disiplinen tidligere. Ja, har vært veldig god. Su har egentlig gjort det bra i sulke også. Stått til oss brenne en stund, blitt flyttet hjem til eier nå. Og dette er løpet på Ferjestad for... Ja, 22. mai vinner enkelt her, holder unna for The Special Man F og Dallas SIR til slutt. Det er en god sjanse, det blir et alternativt holdepunkt for meg. Det var nummer to, Eddie Brogaard i løpet, som er ganske bra og gjort fine løp. Det er jo et ganske så klart andre valg i løpet. Ja, det er vel den imot først og fremst, sånn som jeg leser det. Men 4-7. Hvis den har beholdt formen fra hvordan det har vært tidligere, så skal det være en god sjanse. Vi går over til den fjerde avdelingen, og nok en alternativ banker. Denne gangen nummer 4, Gaston Design. Hvordan synes du han avsluttet sist? Ja, avsluttet strålende sist, og var kanongod. Vurderte egentlig å kalle hesten en formhest også. Den var jo mye mindre spilt enn False Shadow i dette løpet her, som vi snart skal få se. Kommer via drøye spor Solus med Gaston Design, og ja, Fast Shadow og Sjoner blir forbiløpt på oppløpet. Det er jo Bella Flamenca som vinner løpet, men avslutningen til Gaston Design fra spor 12, det var meget bra, lå langt bak underveis i løpet Gaston Design. Det er et alternativt holdepunkt, det er også sånn som jeg ser det. Du har nummer 5 Mia Mountain som er bra, satt litt fast i det løpet vi akkurat så et klipp av nå, så er det noen måte Fast Shadow som må litt opp i ringa i forhold til hvordan det var sist, men har jo også gjort fine løp tidligere. Så disse to først og fremst imot nummer 4 Gaston Design. Vi skal trekke frem noen objekter til slutt her, og i V65-5 så er det snakk om nummer 11, Bimmer Love, som møter på en stor favoritt i nummer 12, Nelson Beaten. Begge to står i dårlige spor. Ja, dette er jo da en sportrapp etter poeng, og 12 Nelson Beaten har jo vært meget bra. Det har vært tet da, hele veien for dens del, 11 Bimmer Love. Han kommer, han går ut av bildet akkurat der, Sjoner, og så kommer han til å komme inn i bildet nå hvert øyeblikk. Har en veldig fin avslutning i dette løpet, er Akers winner løpet, og så kommer Bimmer Love fint til slutt her og blir nummer to. Så jeg synes det er et motbud til nummer 12 Nelson Beaten, som må gå bak fra nå. Nummer 7 Ty Lannister er jo også litt interessant. Jeg har fått et løp, men da ble det gallop på oppløpet 12. juni. Hest som egentlig har gått, ja, har vunnet et løp på Tingsryd der i fjor i juli, så litt spennende den også kanskje, men Bimmer Love et objekt. Arvisjoner, det blir din mann i dag, Espen, for du skal også lansere han i V65-finalen med nummer 3, Let Me Go. Hva sier vi om innsatsen her på slutten? Jo, jeg synes det har vært helt ok. Vant jo 6 løp på 12 starter i fjor, da, Let Me Go, og var jo tredje i Vidding også i februar, på Bjerke 19. februar. Så dette her er løpet fra Vareorkel Arena 25. juni. Det er Type A som vinner foran Skatrix, og Belfort Drags kommer ut i banen, men mellom her så avslutter også Let Me Go bra. Så jeg synes at den i hvert fall skal høyne snitteren i forhold til prosentene. Den har den 11% i spillet. Jeg synes det er litt lite. Det er nummer 5 Jasmine BR som er favoritt i løpet. For så vidt greit nok det. Den tar av skoene foran nå, ser jeg. Så tar de og kjører med sko på nummer 3 Let Me Go. Men det var den samme balansen som hesten gikk med i det klippet vi så i sted. Gikk jo skoløs i amerikanemogn. Det var et par galloper i løpet på Vareorkel Arena 10. juli, siste løpet til Let Me Go. Jeg synes at Let Me Go skal være mer spilt enn de 11% som hesten er på nå. Vi skal kikke litt på innsatsfordelingen slik spillet sitter nå, ikke lenge før vi skal på sending. Espen, det er to avdelinger vi ikke har snakket om, den andre og den tredje er noe vi bør legge til her. Nå med en gullfakse TM, den kom ut etter pause, gjorde egentlig en del gode løp i fjor. Dette er jo et løp i Vareorkel Arenas rekrutserie. Du har nummer 6 langgangsnisten som er favoritt, og så har du en gullfakse TM som er et andre valg i løpet. 4 Grudodin har også vært ute mot gode hester, var jo ute mot veldig gode hester Nessis på Bjerke, hvor Fjordodin vant det løpet. Askeladden var på tripperen og gjorde det bra, det er Grudodin. Jeg synes nok det skal være litt jamnere mellom 1, 4 og 6 enn det er nå i
V653, nummer 4 Solør jo har egentlig et fint løp på papiret, men det jo voldsomt masse gallop der da, og ja, klarer ikke liksom helt å regne på hesten. Jeg synes det riktig at hvis den går feilfritt, så skal det være favoritt, men jeg synes også at nummer 6 Alonso Sol litt, litt interessant i løpet. I et litt åpent løp, en ordentlig smell, kan kanskje nummer 8 Søyset Kaiser være, men det ikke lett å få inn de steindype. Og ikke glem det da, at det jackpot i V65-spillet, altså over 400 000 ekstra. Og Espen, vi har også spennende ting som skjer i Sverige utover kvelden. Ja, vi har det, det V6-spillet til Solvalla, men så også Dannero med kval til kriteriet for kalvbosshestene, både for hoppene og i åpen klasse, og det mange norske hester til start, så det skal vi få med oss. En innholdsrik kveld i vente. Vi starter opp kanalen her klokken 17.50. Lykke til!